Da har jeg blitt introdusert litt. Janne. Men jeg tenkte likevel jeg skal ta litt om det med kommunale samarbeidet først, og så det med erfaringen med kritiske punkter etterpå, men det skal være veldig kort. Og noe har jeg tenkt at dere kan få lov å lese senere. Men det vi har som her, er at altså det er Kvam Herad kommune, og den er vertskommune, og der er jeg tilsatt 100%. Men så har vi avtaler med, bilaterale avtaler med andre kommuner i området. Og da er målet å styre arealbruken i kommunen gjennom regulering og byggesakshandsaming, slik at det unngår at nye bygg og anlegg havner i flom- og skredutsatte områder, og gir kommunen rett kompetanse for å være en god støttespiller i saker som gjelder kartlegging og avklaring av farene i flom- og skredutsatte områder. Og her viser egentlig et kart over Hordaland. Og de lysegrønne områdene er vel de kommunene som er med i samarbeidet nå. Det er noe som er litt mørkegrå, og vi har vært som har vært med i et samarbeid her før. Vi har hatt noen skredprosjekt i tidligere tider. Men nå er jeg fullt tilsatt. Her går, hopper jeg over godt nå, det er bare å lese. Men her viser noen bilder av hva som kommunegullag har opplevd i år. Mens jeg skulle kartlegge kritiske punkt, så har det blitt litt avbrudd med ting som har skjedd. Det er kanskje den som er det sånn du kan peke med her? Nei. Det er bildet her, som nå viser mest kritiske punkt, for der er det et bekkentak lenger nede som er demmet av et jordskred. De andre har ikke så masse med kritiske punkt å gjøre på den måten som i søknadene vi skal snakke om nå. Her er også andre punkt, eller ting som jeg har opplevd i år. Her er i Odda. Her var det veien av brue, og det var riksveien, og så var det, nei, fylkesvei. Det var Statens vegvesen som fikk mest da. Men den gikk tett på grunn av et ganske stort flomskred som kom ned skredbekken. Det var ikke uventet at det kom ned skredet, men så stort for kanskje uventet, og i august. Og da former vattnet, og du ser litt erosjon i kanten der. Og det var at de har ryddet, og så kom det en flom nå i september, og demmer veien igjen, og vattnet flømmer over veien. Så der er det masse arbeid der, enn vi også har vært med inn i bildet her. Så det er på en måte også et kritisk punkt litt større format, men det er jo på en måte litt bratt vassdrag, det der også. Nå er det Statens vegvesen. Her er det andre ting som jeg har jobbet med, altså det er snø med snødemming og sånt. Det er på en måte også en del av kritiske punkt med at det får demming og med vannet flømmer ofte du får da. Og så har du på en måte helt høyre for dere. Der har du på en måte et sørpeskred som gikk her tidligere. Jeg har ikke hatt mye erfaring med det, men det har vært. Og her kommer jeg litt tilbake inn på, for jeg har litt med kritiske punkt det også. Men det er litt annen måte da. Her viser på en måte, du ser det et annet årstid, men det samme bekken som det med sørpeskred gikk, som viser hva som kan skje når det går tett. Og det er mange, her var det en stokk som demmer vindtaket. Og det er ikke bare vatten på avveie. Men jeg server 8 kommuner som kommunegeolog, og 6 av kommunene fikk noe tilskudd. Så jeg har egentlig hatt det litt travelt. Litt for travelt. Men det var ikke jeg som gjorde alt da. Det kommer jeg tilbake til deg. Jeg har egentlig ikke gjort. Jeg har fokusert mest på Kvam Herad og ja, egentlig mest der, men prøvde å hjelpe i hvert fall de andre. Så, og da må jeg nevne et prosjekt som er i Odda, eller på første så skal 3 av kommunene jeg er kommunegullag for, de skal slå seg sammen. Det blir Ullensvang kommune. Og så må jeg nevne også at i Odda så har vi et prosjekt som heter Plan for flom og skredfare i Odda kommune, som vi fikk støtte av Miljødirektoratet. Det skulle vel egentlig vært ferdig i år. Det hadde ikke vært sjans til. Og den har vi tatt kritiske punkt som en del av den. Og da tenkte vi at da tar vi med det og for å kartlegge både i Odda, men også Jondal og Ullensvang, og få på en måte en samlet kartlegging. Det er ikke helt som planlagt, men vi har vært med og fått gjort det, og de har fått tilsegne, og alt har gått bra. Rapporten ble godkjent av NVE, så men vi har en jobb videre der. Den er viktig. Videre der også. Jeg vil nevne også det med altså her vi går på grov kartlegging. Det er en ganske grei måte å gå kartanalyse først for å finne ut på hva området her. Det jeg setter, sier Vågan, geolog, som var med i prosjektet i Odda, som da har grov kartlagt i alle, altså i Odda, Ullensvang og Jondal, og vi fikk også hod til å gjøre det for Kvam. Og det er en fin måte, og for, det kan vi nevne det at for Jondal så stemte det egentlig ganske bra, det hun gjorde der. Vi fikk til noen ekstra, altså det var noen ekstra punkt som ikke hun har tatt med, som da drift og
visste om der da. Pluss at vi har fått noen ekstra innspill fra innbyggere. Det var litt sånn ubevisst, men det kom fram i media, og så hadde jeg innspill, og det er veldig fint. Men det her var, litt problemet at vi manglet litt personell, vi har manglet tid. Så der fikk vi inn Nordkonsult nå, som skal gjøre det ferdig. Så det er en del jobb som gjenstår der, men forhåpentligvis ferdig i år. Den skal NVO få da, når den er klar. Ullensvang, der også var det, hadde jeg gjort en ganske bra arbeid, vil jeg si. Der var det en som også jobbet i Odda, som sommerjobb, som fikk seg jobb i Ullensvang, som da har gjort en kjempeinnsats der, sammen med drift, og kartlagt alle bekkene der, og brukt grovkartleggingen, og fått det på perma og kart, og bilder av alle inntakene, og gjort vurderinger, så den er greit. Det her bildene øverst der, det viste litt oversikt når de har gjort de bildene de har tatt der, og tatt kartleggingen. Det nederste bildet, det viste litt på hva som kan skje når et kritisk, altså ved at det går vatten på avveie. Du ser, ikke veldig godt, men her har vannet rent ned, trolig fra en bekk, demmet bekk litt den gruppe, som da ikke fører til at det går til ras på nesiårveien. Det er litt den kombinasjonen der med at ras kan føre til å tette igjen, men også at vatten på avveien kan føre til skred. Det blir litt skreden, har jeg funnet ut når jeg er i etterkant, for min del. Det har vært mye med det. Når jeg Odda kommune, så har holdt det på med en overvassplan. Og Asplan Viak, de to, altså Vestmiljø Viak gjorde overvassplanen, og de også har gjort kartlegging av kritiske punkt for Odda kommune. Og her traff de egentlig ganske bra. Det er to C-områder der. Der hadde de laget avrenningslinje, så sier jeg, og så hadde de laget flomveier ut fra hva som da kan skje når den går tett. Og der, den hendingen, den kom, altså den teorien der, den var i praksis nå i høst. Den gikk tett, to C gikk tett, og vattnet rant nesten akkurat sånn som de har. Kom som de hadde postulert der, så den stemte ganske bra. Jeg kan også nevne at det er litt, nå er i oktober også sikkert nesten tett også, men da var det en som tilfeldigvis var der og fikk løft opp ristet, sånn at da unngikk det i hvert fall at det skjedde helt det samme. Men det er i hvert fall et punkt som de må jobbe noe med. Her er litt bilder for Kvam. Jeg har jobbet mye med skred, så det går litt på da, men det er litt for viktig, men jeg har også eksempler på det at det ikke har med skred å gjøre. Men her viser jeg i hvert fall at så fort det kan gå, kommer vattnet, eller blir det demmet, så kommer vattnet på avveien med en gang, og det kan føre til stor skade. Så det er egentlig ganske viktig arbeid, det som er gjort her. Og her vil jeg også si at jeg hadde jo tenkt at, jeg så jo at jeg hadde litt dårlig tid, så tenkte jeg at dette kunne jeg begynne med, for Kvam kunne jeg ta det neste år. Men da var han på teknisk var veldig klar der, for vi har hatt en del hendinger med det der. Og han nevnte det med at forsikringsselskapet er veldig på at du skal ha dokumentert på at du har vært der og ryddet, at du har rutine på, altså kommunen har rutine på at det ikke skjer, at vatten kommer på avveie og gjør på skade på privat eiendom. Så det var en av grunnene til at vi måtte bare søke da. Her også et annet eksempel, det var nå i høst. Øverst der er det et vannanlegg, to bekker som kommer ned. Der gikk det, var det sånn styrtregn om natten, 50 millimeter på et par timer, som gjorde da at ristet gikk tett. Det var flere rister der som gikk tett av løv. Sånn at vattnet flommet ned her og gjorde, laget litt ras og masse erosjon. Og rant også ned veien, den liten sidevei der. Rant ned til der og mot et hus. Eller det tror jeg ikke kom vatten i huset, men det var ikke langt ifra. Ja. Så det er også, ja. Men jeg kan nevne det at det som vi har i Kvamhøyre, vi har jo sett at vi ikke er helt ferdige, og vi har mye igjen å gjøre. Men det vi gjør er at vi skal oppdatere sjekkliste, vi oppdaterer tiltakslisto, vi har holdt på å skaffe de kritiske punktene inn i beredskapskart. De skal ha en øvelse i dag, jeg vet ikke hvordan det har gått i Kvam. Men ikke om de har hatt noe med kritiske punkter å gjøre, det er ingen informasjon om den. Men det er også det vi skal prøve å lage digitale kartlag til drift, men også til kommuneplan, at du har lag der til kommuneplan, men også til saksansamling, at de som sitter på byggesak, de som sitter på plan, de vet om de kritiske punktene. Sånn som det er nå, så vet kanskje de på drift om det, men de som har med byggesak, de har ikke peiling.
Det kan være at de kan se litt på kartet, deg også, men det er ikke sikkert at de har tid til det, at han sier at de glemmer det. Så det, sånn sett, det er veldig viktig at vi får de punktene på et kart, sånn at, resten av kommunen vet om det. For jeg har hørt mange diskusjoner, eller sånn, det er noen på drift har sagt, men det har jo jeg. Vi visste jo at her kom det å gå gale, sant? Uten at de på byggesak visste ikke det. Ja. Her er et eksempel på Fusa kommune, noen bilder. Dette har ikke noe med kartlegging, for det har ikke vært så mye på synfaring. Det var en av kommunene som ikke har fått godkjent rapporten enda. Men det er vel en diskusjon der, antar jeg. Og der har ikke jeg heller fått tid til å hjelpe så masse der. Men her viste jeg egentlig bare at det var en skogsvei der gikk under en tordenby, veldig masse nedbør, gjorde at det gikk et ras. Det ble ganske stort. Tilfeldigvis veldig stort i det området der. Jeg kan også nevne, hvis du ser bildet oppe, så ser du en liten bakketopp. Vattnet gikk opp til bakketoppen der. Det er en annen plass, det har ikke noe med ras å gjøre. Men det viser at det var ganske masse vatten på avveie oppe i den lige der. Her er noen eksempler for kvinnerad, som også viser en del her. For eksempel, hadde kommunen visst det her, hvor det bekkentaket var, så det var en fin sånn flomvei her, rett mot nybygget. Det er liksom en dårlig planlegging, egentlig. Så det er sånn, en liten idé de fikk, eller de fikk i fleisten de som er på byggesaktrøyene, når jeg ser den der nå. Så de tenkte ikke de på forhånd. Altså det viser jo også at må renske det bekkentaket på, den rister på høyre siden, den har ikke så mye om den saken til venstre å gjøre, men det viser i hvert fall et fint bilde på hvordan sånne inntak ofte kan se ut etter en stund. Det kan skje fort. Jeg har et eksempel for Kvam der at man hadde vært ute på natten, renske, men et par timer senere så var det tett igjen når vattnet var på avveie. Men jeg likte de bildene her. Det viser at her var under, det var i september eller oktober. Så ser du at vattnet har vært helt opp hertil. Det har rett for lite kapasitet. Du ser vattnet renne på bakken her også. Og her også ser du på en måte at vattnet har vært helt opp her. Så her har kapasiteten vært for liten, men heldigvis det er borte, så tror jeg det har gått greit. Vattnet har kommet seg ut gjennom røret til slutt. Det har bare fordrøyd det litt. Ja. Men nå er tilbake til det egentlig snakket om, erfaring. Det jeg har funnet ut er, altså, det har jo utrolig mange mulige kritiske punkter i kommunen. Altså, du har elver, du har bekker, du har stikkrenner, du har reir, du har sluker, bruer. Og utfordringen er jo å få en oversikt. Vi har sin oversikt, drift, vet hvor det har gått galt, kanskje. Du har elvene som er i kartdatabasen. Hva er erfaring, du har synfaring. Så du har, men utfordringen er det på en måte å samle den informasjonen og vite hvor du skal begynne, hvor mye du skal ta med. Men altså det viser jo, erfaringen min viser jo at det både mindre ting og to store ting kan skje. Du må nesten anta at det kan gå tett, og da må du ha en beredskap hvor det går videre. Ja, altså det er selvfølgelig viktig. Altså det er selvfølgelig at når det går tett, så opplever du plutselig, når det er vatten på avveie, så merker du så effektiv elve er. For det er utrolig masse vatten. Altså mye mer enn du skulle tro, så er det renner i den bekken når det er på tett. Når det er på, jeg tror ikke alltid selv heller når det er på plassen, hvor mye vatten det egentlig er. Og derfor er det veldig viktig at man har den beredskapen, kommunen har den, for eksempel den vaktordningen, at når det er meldt flemvarsel, at man er ute og rydder. At man er der før det skjer, rett og slett. Men når det gjelder kartleggingen, så var det jeg fokuserte litt på, egentlig det med at altså, du kan gjøre den selv, kommunen kan gjøre den selv, du kan få inn en sommerjobb til å gjøre en sommerjobb på det, eller at du kan bruke en konsulent, eller kombinere det. Men å gjøre det selv, jeg har jo sett eksempler på, altså de greier å gjøre det selv. De har lokalkunnskapen, de har erfaringer, de vet hva tiltak som er nødvendig. Utfordringen er kanskje det å få det i system. De har også sikkert litt kunnskap også de mangler på å gjøre det helt etter boken, men oversiktskartlingen greier de fint selv. Men utfordringen er jo med tid. Og studentene, altså så lenge de har
altså at kommunen har hatt nok kapasitet til å oppfylle studentene, så kan de gjøre en kjempebra jobb. Vi måtte dra, dessverre at jeg hadde lyst til å ha sommerjobb på arena her, på synfaringen den biten der, men jeg hadde ikke tid til å følge det opp. Så jeg har ikke sjanse til å få det rett og slett til i vår. Så det måtte vi droppe. Det var litt synd. Men sånn som med studentoppgave så kan det gå veldig bra, det kan gå dårlig, men det vet du aldri. Men det er en veldig fin måte å få... Jeg antar Gloppen kommune har vel en god erfaring der. Jeg har ikke sett noen rapporter ifra, men det er bra, ja. Også det med konsulent. Og det er jo egentlig utrolig. Altså, de kan gjøre mye bra, konsulentene, ser du. Og de har systemer på det, hvordan de skal gjøre det. Utfordringen er jo kanskje for kommunen det at hvis de konsulentene gjør alt, så kan de glemme å ta imot kunnskapen. Sånn som, altså de, jeg tror de er flinkere nå, da, men først kom det at vi bare hørte rykte om det med skrevet rapport, eksempel. Fikk inn en skrevet rapport, så ja, men skrevet rapport går godkjent, uten å se på den. Hvis det er sånn, det kan skje, hvis man bare bruker konsulent, så jeg ville oppfordre at man, ja, det kommer tilbake til det, men ok. altså kommuner kan fint klare kartleggingen selv. Det er det, altså fra konklusjonen ut fra det kartleggingen jeg har vært med på nå. Men tid er en utfordring for kommunene, å sette av tid til å gjøre det. Som oftest, de som jeg har vet om det nå, så har jeg at de som har gjort og har tatt ansvar for kartleggingen, de har sine vanlige oppgaver i tillegg, som sikkert er mer enn nok. Og da er det veldig sårbart, og det er vanskelig egentlig å bli ferdig og få gjort en god nok jobb. Pluss at det gjør noe nytt der, sant? Altså at det, ja, det tar litt tid å komme seg inn i det. Og det, altså, det kan også ha problemer med å vurdere på hvor kritisk er egentlig punktet. Jeg hadde i hvert fall en kommentar der fra Kvinnerad med at det var først på synfaring nå i sommer. Det var veldig tørt. At det så ikke ut det skulle være noe problem. Men så fikk jo de da erfart i høst, de bildene viste, at det var veldig kritisk i mange av de punktene. Så det var, der har kanskje en konsulent litt mer erfaring med. For oversikt over tidligere hendinger, jeg har i hvert fall oppfordret til det, at det er en fin måte å komme inn på det, hvis du ikke vet hvor du skal begynne. Som oftest har drift en sjekkliste og punkter. Begynner der, få en erfaring der, og så kan du gå videre utover. Men jeg mener også at det er veldig greit å bruke konsulent hvis du ikke har erfaringen selv. For da kan du få, altså det med GIS-analyse med avrenningslinje er egentlig et veldig godt verktøy. Å vite hvor svakhetene ligger der er også veldig viktig. Men jeg mener også at ja, som en oppfordring er at de som skal gjøre det, de må sette av nok tid. At den som får ansvaret, eller de som får ansvaret, de må få nok tid til å gjøre den oppgaven de skal. 400 timer på de 200 000, så cirka 400 timer, det er mye arbeid for en, eller mange som er mindre, men likevel, hvis du plusser på det på de vanlige arbeidsoppgavene, så kan det bli litt masse. Og så er det veldig viktig å involvere plan, byggesak, beredskap, drift i kommunen. Kanskje involvere også innbyggerne. Det kan være en god hjelp. Det er også det med kapasitet. Sant? Du må dere ha noen som har mulighet til å ta imot den informasjonen. Jeg mener at kommunen er best med å prøve å gjøre mest mulig av kartleggingen selv. Men bruke konsulent på de tingene de ikke greier selv. Kanskje sammen. Og det er en fordel med teoretisk tilnærming i tillegg til praksis, altså det med bare å se på tidligere endringer. Der har vi, for eksempel nå i Kvam og en del andre kommuner, så har ikke vi fått tid til å gjort den biten med avrenningslinje. Men vi burde hatt det i mange områder. Så det er noe vi skal se på videre. Ja. Så forslaget mitt da er at vi har en liten prosjektgruppe. Kanskje en eller to som har ansvaret, men at du har en liten prosjektgruppe og involverer kommunen. Nå tenker jeg, for jeg er vant med små kommuner, men likevel, jeg tror det er viktig også for store kommuner at du gjør det. Kanskje kan du ha konsulenten inn i den, for det er jo en del forarbeid som skal gjøres. Bare for å få inn lokale erfaringer og kunnskap, og fordele kunnskapen. En fordel med grov, altså gjør en kartanalyse først, gå gjennom der, gå gjennom hva som har skjedd før.
kanskje få, i tillegg få avregningslinjene med og lovpunkt og den biten der for å få diskusjonen fram på de punktene. Synfaring er veldig viktig i denne biten her. Og for å ta bilder er viktig for å ha til sammenhengingslag senere. Og det er selvfølgelig å få vurdere hvor kritisk punktet er, altså med sannsynet om det kan gå tett, og skadepotensialet når det går tett. Tiltak den greien, og så rapportering er viktig å finne. Det var egentlig det jeg hadde. Jeg vet ikke om jeg fikk svar på alt, og Ole-Janne ville kanskje ha svar på noe mer, men jeg husker ikke akkurat, tror jeg har svar på det. Det vi sier, tusen takk, Tore. Veldig bra. Ja. Sånn for rask gjennomgang. Jeg gir mikrofonen til Hege. Ja. Tusen takk, Tore Dolvik. Og da er det sånn at både du og Ole-Janne også er en del av Regnskogfondet og det som gis der, så det er veldig hyggelig. Da har vi 5 minutter nå til spørsmål og diskusjon til temaet både innenfor tilskuddsordningen og de eksempler og erfaringene som en fikk fra Hordaland, eller generelt til tema. Er det noen som har spørsmål til dette? Ja, hallo. Ja, Ivone Holbein, Lørenskog kommune. For det første, vi snakker om at det er mange kulverter som kan gå tette, og det er litt lite fokus på utforming av disse kulvertene. Det finns bedre løsninger enn de gamle som ofte ligger der, og vi bygger fortsatt samme type. Så bare for å nevne det. Og så har jeg spørsmål, så Lørenskog er ikke så veldig, det er ikke så veldig mye bratt terreng, vi har noe. Så spørsmålet er hvor bratt må det være for å kunne søke om midlene? Ja, det må kunne rulle en ball i hasten, nei. Ole-Janne, har du svar på dette? Ja, det var nevnt en klinkekule her i sted, og den ruller vel fort for oss her, sånn mange plasser. Men for oss her, sånn, vi har vært veldig pragmatiske når det gjelder inn i tilskuddsordningen. Det er ikke for Glomma og Drammens vassdrag, men kanskje for noen sideelver. Så vi har ikke avslått noen søknader enda på grunn av at det har vært for flatt for oss her, sånn. Vi har i det hele ikke avslått så mange søknader, men det er en par stykker som var utenfor ordningen, men vi ser litt stort på det for å si det sånn i det små. Et oppfølgingsspørsmål, Ole-Janne. Er dette en permanent ordning som er kommet for å bli, eller tror du at den vil vare noen år nå når dette er mest aktuelt? Den er helt sikkert. Jeg tror den vil vare noen år. Den var ny av året, men... Ja, vi får egentlig se litt på trykket fra kommunene og behovet de ser for å kartlegge, men vi håper at det er mange flere som søker for at dette er viktig å få kartlagt, og så lenge folk der ute søker, så tror jeg vi skal skrape ihop penger til det, for jeg tror det er en god investering. Dette er forebyggende. Innledningsvis på konferansen i dag så var det snakket om litt med innsatsen du har på forebyggende i forhold til det du har på reparasjon. Takk. Så. Jeg bare lurte litt på det med, kan vi begynne å søke i morgen? Eller er det sånn at man... Ja. Ja da, vi har fått inn søknader allerede fra 2019, så det er egentlig bare å komme seg inn på nettsidene til NV og finne frem skjema, og så søke, så er vi i gang igjen. Løp og søk. Da var det Elisabeth Sjødal. När vi snackade om det förebyggande så lurte jag lite grann på om det har kontakt också med försäkringsbolag och så vidare i dialog. Vad deras roll är akkurat nu? Då blir det sista spörsmål där. Det kan egentligen svara väldigt kort och säga nej då. För vi har inte haft kontakt med försäkringssällskap akkurat när det gäller tillskottsordningar. Men NVE har nog som etat mycket kontakt mot försäkringsordningar, Finans Norge och... Men vi har ikke hatt det spesielt i forhold til den ordningen her. Nei. Men jeg tror de er glad for den. Det bør det være. Tusen takk til Ole-Janne og Tore. Da går vi videre. Mens andre sesjoner har pauser og greier, så kjører vi bratt igjennom 2 timer. Håper dere henger med og retter dere opp i ryggen og gjør dere klar
för nu är det havnivå det ska handla om. Och då ska vi få ge ordet till Christian Breili som är forskare i kartverket och driver in för det som heter geodesi. Kan du uttala det riktigt för mig? Geodesi. Ja. Och det är vetenskapen knyttet till jordens form och störelse samt dens yttre tyngdefält. Både läs mig upp på det här för att hänga med skickligt. Det är inte något tull. Då är det inte minst den nya det blev lanserat 9 november detta se havnivå i kart som är en ny tjänst. Och det är kartverkets visningsverktyg för stormflo och havnivå. Så Christian, varsågod, ordet är ditt. Ja, tack för intro. Jag tänkte skulle börja med att si lite generellt om havnivå. Havnivåändringar är ju en följe av global uppvärmning som är lätt att se för sig kan ha negativa konsekvenser. Likväl så är det en det vill kalla en ganska utbredd uppfattning att för Norges del så vill landhävingen rädda oss. Landhäving, det är ju en process som har sitt upphav i istiderna. Alltså den enorma iskappa som låg i Skandinavia under förr istid, den pressade jordskorpa flera hundra meter ner och när isen började att smälta för 10 000 år sedan så fick då avtog trycket och jordskorpan kunde då rätta sig ut igen. Och den processen den pågår fortsatt även om isen för längst är borta. Över tid så blir det här ganska stora störelser och vi kan se spor fra istida flere steder i landet i form av sånne hevede strandlinjer som for eksempel her fra Vega. Når det gjelder havnivåendringer så er landheving viktig, fordi det er jo de relative endringene, altså havnivåendringer observert fra land eller fra bryggekanten som er av betydning. Og det er altså da forskjellen mellom hvor mye havet stiger og landhevinga. Frem til nå skal vi si at landhevinga i Norge har vært større enn havnivåendringene. Men det er nå i ferd med å snu. Og i slutten av innværende århundre så forventer vi at havet vil stige langs hele norskkysten. Hvor mye vil det stige? Ja, det vil avhenge av hvor man er langs norskkysten. Og det har også sammenheng med landhevingen, for den varierer hele veien. Men vi regner med at det vil, eller framskrivningen vi har, forventningen vi har, er at det vil stige med 40-80 centimeter i løpet av århundre vi er inne i. De to figurerne her, de viser situasjonen i Oslo og Stavanger, og det er mye man kan si om de figurerne her. Men det jeg ønsker å få fram er hvordan landhevinga gjør at det blir en forskjell i Oslo og Stavanger. I Oslo er landhevinga stor, og der ser vi at havnivået, altså observerte havnivået, har sunket gjennom forrige århundre. Men det er ferdig med å flate ut, og for fremtiden så forventer vi at det vil stige også i Oslo, til tross for landheving. I Stavanger er landhevinga langt mindre, og vi har hatt et ganske stabilt havnivå. Men der vil også da, forventer vi da at havet vil stige mer, mer enn i Oslo, fordi vi har liten landheving. Men 40-80 centimeter høyere havnivå må vi forvente, og det er noe planleggere i kystsonen bør ta inn over seg. Jeg skulle også legge til at disse framskrivningene her, som vi anbefaler, de knytter seg til den der høye utslippsbanen RCP-85. Og for planlegging så skal man bruke den øvre grensen for å ivareta førevar-prinsippet. Men vi kan likevel ikke utelukke høyere havnivåendring enn det disse her anbefalingene tilsier. Så er det ikke bare klima som kan heve eller forandre vannstanden. Værets virkning er også viktig. Vi har det som kalles stormflo. Hvis vi har lavt lufttrykk og ugunstig vindretning, så kan virkningen være mer enn en meter i Norge. Figuren til venstre her viser forskjellige sånne stormflonivåer på et sted på Vestlandet. Vi ser at for eksempel 20 års stormflo og 200 års stormflo går så vidt over bryggekanten. Når vi får havstigning, så vil disse nivåene de vil på en måte parallelt forskyves, slik at de går langt høyere. Stormfloa når høyere og vil trenge lengre inn på land.
Og det vi også ser her nå at det som i fremtiden vil være et ettårs flomnivå, faktisk ligger høyere enn det som to års stormflo i dag. Så det som i dag sjeldent høy vannstand, må vi regne med blir ganske vanlige vannstandsnivåer i fremtiden på grunn av havstigning. Men Norge er likevel ikke blant de landene som vil bli hardest rammet av havnivåendringer. Det skyldes da den nevnte landhevingen som demper havstigningen. Den redder oss ikke, men den demper det noe. Og så har vi en bratt kyst med hardt fjell, harde bergarter, som motstandsdyktig mot erosjon. Det som ikke så gunstig for oss, at en stor del av befolkningen bor langs kysten. 75% av Norges befolkning regnes å bo langs kysten. Og flere av våre store byer ligger også langs kysten. De siste årene har man også sett en ganske massiv byfornyelse i sjønære områder. Bjørvika et eksempel. Vi har et stort antall hytter og fritidsboliger langs sjøen. Vi har kulturminner som verdt å ta vare på. Norskkysten værhard. Og det finnes også eksempler på lavereliggende industriområder som kan bli berørt. Så vi kan ikke utelukke at også vi vil kunne oppleve problemer med havnivåendringer og stormflo i fremtiden, og at de vil også øke i omfang sammenlignet med i dag. Og dette er også motivasjonen til at Kartverket nå har lansert en ny tjeneste. Se havnivåkart heter den. Og den kan da visualisere konsekvensene av havnivåendringer og stormflo ved hjelp av kart. Disse kartene har vi lagd ved å kombinere den nye nasjonale detaljerte høydemodellen, altså en beskrivelse av terrenget, en terrengmodell, med informasjon om tidevann og stormflo og fremskrivninger av havnivå. Og i tillegg så har vi brukt vanlige kartdata over bygninger og veier for å se nærmere på hva som blir berørt. Og alt dette må samordnes i et høydesystem. Vi bruker det nasjonale høydesystemet NN2000, slik at dataene kan kombineres på en konsistent måte. Enn så lenge så dekker ikke tjenesten hele landet. 75% av kysten er kartlagt så langt, og det er tilgang til grunnlagsdatene, spesielt denne høydemodellen, som gir visse begrensninger. Men på sikt så er det meningen at dette her skal bli en tjeneste som dekker hele kysten. Og her ser dere da hvor dere kan finne hovedverktøy, som altså et innsynsverktøy, webbasert innsynsverktøy. Selve verktøyet som er tilgjengelig hvilken som helst nettleser, har et ganske enkelt brukergrensesnitt. Man kan gjøre et stedsnavnsøk her med Mandal som eksempel, og man zoomer da inn på det området man da ber om. Videre så kan man kombinere havnivå i dag og i 2090 med forskjellige vannstandsnivåer for stormflo. Det som skiller havnivå i dag og havnivå i 2090 er da igjen fremskrivninger basert på den her intensive utslippsbanen RCP85. Vannstandsnivåene knytter seg til byggtekniske forskrifter, TEK17, og også de nivåene som brukes i DSB sin veileder for havnivåstigning og stormflo. Og det vil si det er da 20 års, 200 og 1000 års stormflo, som vannstandsnivåene man kan brukes her. I tillegg så har vi en glidebryter som kan brukes til å utforske vannstandsnivåer som går utover disse stormflonivåene som omtales i byggtekniske forskrifter og i veilederen. Og den glidebryteren kan settes til et vannstandsnivå som 1-5 meter over dagens nivå. I tillegg til kart så gir tjenesten også en del statistikk over berørte bygninger, veier og landarealer. De finnes både som grafiske representasjoner, men de kan også vises i form av tabeller som kan lastes ned for import i for eksempel et regneark. Det er også delingsfunksjon for sosiale medier i tjenesten.
Profesjonelle brukere har behov for å ta kartene inn i sine egne verktøy, og det ivaretatt gjennom at man kan laste kartene via GeoNorge. Og da kan man gjøre eksterne skreddersydde analyser i sitt eget GIS-system og kombinere det da med de data man, andre datasett man måtte ønske å se samvirkning med. Så her er noen eksempler. Disse kartene her, de er meget godt egnet til å identifisere potensielt sårbare områder. Og her ser vi vågen i Bergen ved 200 års stormflo i dag og 200 års stormflo i 2090. Så det som skiller de to kartene her, det er altså dette klimapåslaget, altså havstigningen, som for Bergen sin del er 70 centimeter. Og det kartet til høyre her, da, det viser jo det at deler av bryggen vil være utsatt ved en 200 års stormflo. I slutten av inneværende århundre så vil området som er berørt både være større og nye områder kommer til. Statistikken viser at i Bergen kommune så er drøyt 2200 bygninger berørt ved 200 års stormflo i dag, og det tallet vil øke med ca. 600 fram til 2090. Her ser vi Bergen når vi har satt vannstandsnivået til 5 meter over dagens nivå. Det er et forholdsvis ekstremt scenarie, men det er samtidig innenfor det man kan se for seg kan bli en realitet allerede i 2200, dersom utslippene fortsetter i samme stil som i dag, utover i inneværende århundre. Og da ser vi at Bergen vil skifte fullstendig karakter og bli nærmest en, eller fremstå som en helt annen by, med nesten 5000 berørte bygninger. Den statistikken som tjenesten gir er på kommunenivå. Men hvis vi summerer opp, så kan vi få fram en landsstatistikk. Den er ikke tilgjengelig i selve tjenesten, men jeg har summert opp. Og da viser det at ved 200 års stormflo, som et eksempel, så er 90 000 bygninger berørt i Norge. Og dette tallet vil øke med 30 000 fram til 2090. Kartet her viser også det at det er Vestlandet og det er egentlig Sør-Norge som vil rammes hardest, eller hvor det er flest bygninger som er berørt. Og dette er jo de mest befolkningstette områdene i landet. Søylediagrammet viser igjen utviklingen fra i dag til 2090 for de forskjellige vannstandsnivåene. Og det viser også hva slags type bygg som er berørt. Og det er i hovedsak private bygninger som vil bli berørt. Altså den gule delen av søylene her. Og dette inkluderer da mye naust, hytter og mindre bygninger. Men det er også en del næringsbygg og også noen offentlige bygg. Og vi har også kartlagt ca. 70 bygninger i 2090 som er karakterisert som kritisk infrastruktur som vil bli berørt. Og så er det jo viktig å huske på at en slik kartlegging har sine begrensninger. Det er begrensninger både i de grunnlagsdataene vi har, men også i metodene som er brukt til å lage kartene. Og man kan få et inntrykk av det, hvis man zoomer godt inn i kartene, så ser man for eksempel at det er ikke sikkert det er så lett å se det her, men den stiplede linjen her er det som kalles kystkonturen. Det er eller det som er avgrensningen mellom land og vann i landkart. Mens det blå skraverte området, det er berørt område ved middelhøyvann per i dag. I prinsippet skulle det blå være sammenfallende med kystkonturen, men det er det ikke. Og det kan skyldes både feil i kystkonturen, men også at den terrengmodellen vi bruker til å lage det blå laget her, har begrensninger når det gjelder romlig oppløsning. Modellen har en oppløsning på 1 meter, det vil si at vi har et høydepunkt for hver meter, men det er ikke nok til å fange opp brå overganger i terrenget, slik som for eksempel skrenter eller steinmurer ut mot havet. Og da blir på en måte resultatet av det er at det berørte området smøres litt utover. Usikkerheten i høydemodellen den er typisk stor, der terrenget er bratt og mindre i flatt terreng. Men virkningen på kartleggingen er størst der terrenget er flatt.
Et annet problem vi har at vi ikke klarer å skille ut objekter som befinner seg over havoverflata. Det kan for eksempel være veier på bruer eller bygninger på brygger. For eksempel sånne små badehus som står ute på papirer. Så de blir med i statistikken vår og gjør at tallene som vi har for høye. Så for å oppsummere så det nå for første gang gjort en detaljert kartlegging av konsekvensene av havnivåstigning og stormflo for norskekysten. Og det vi håper vi har fått til at vi har gjort kompleks informasjon lett tilgjengelig for både profesjonelle brukere og planleggere, men også folk flest. Kartene dekker per i dag ikke hele kysten, men de vil oppdateres så fort nye grunnlagsdata blir tilgjengelig. Og så igjen, dette ingen eksakt kartlegging, så fortsatt vil lokalkunnskap og befaring i felt være viktig når man har store krav til presisjon. Takk. Tusen takk.